Hei, det er Kenneth fra Garden Living. I dag skal vi plante om litt tomater. Som dere ser så er de jo blitt litt store siden vi sådde de. Og sånn er det når man har jobbet mye og ikke har tid til plantene, så blir de ofte litt store. Men det gjør ingenting. Vi fikser det likevel. Så skal jeg vise dere. Da har vi fylt en potte med blomsterjord denne gangen, blandet med perlitt. Perlitt er jo sånn vulkansk mineral som blir varmet opp til noen tusen grader, og så da popper det litt, så det blir sånn veldig lett og luftig. Vi tilfører det jorda, fordi luft til jorda, og mye bedre rotutvikling. Så det er veldig bra produkt å bruke. Så når vi skal potte om tomater, så vet vi at tomater, de vokser ganske fort, så de trenger ikke å, eller det er greit ikke plante dem om vi får små potter. For de her, det går unna, for å si det sånn. Og da er det bare å ta dem ut av potta forsiktig. Virke de fra hverandre, sånn. Der. Vi har forresten valgt her sånn, den tomaten som heter Sweet Million. Som er jo en sånn liten busktomat som gir mengder av små røde tomater. Søte gode. Så vi gleder oss å prøve. Vi har ikke prøvd akkurat den her før. Så lager vi bare et hull sånn. Løfter alt i bladet, ikke i stilken. Og det gjør vi på grunn av at i stilken så sitter det røs og suger opp vann, og hvis de blir ødelagt, så dør planta. Men for eksempel hvis jeg ødelegger et blad, så gjør ikke det noe, for det kommer nye. Tomater er sånn at de lager røtter på stilken. Så hvis dine er litt lange for eksempel, så kan du godt plante dem dypere, for eksempel opp hit. Og det som skjer da, er at de danner røtter oppover hele stilken. Og mange mener at det er mye bedre, for de får et veldig mye større rotnett da, og flere røtter, og jo mer næring kan de suge opp. Og da, selvfølgelig, da får du mer blomster og mer frukter. Så det er ikke alltid at det er en ulempe å plante de dypere. Må bare være veldig forsiktig med røttene sånn. Så er det bare å pisse det. Så har vi plantet den et godt stykke ned. Dunker lett, så gjør det å falle på plass. Og det var igjen. Og så gjør vi egentlig det bare det samme med neste. Det er alltid lurt å tenke over hvor mange tomater du egentlig trenger. For det er jo sånn at noen sår jo en hel pose med tomater. Og får kanskje, du vet, kan få 20 frøplanter for eksempel. Men man trenger ofte ikke 20 tomatplanter. Så pott opp det du trenger, eventuelt pott opp noe som du kan gi bort til venner og kjente. Sånn, og så må du alltid bare huske på å sette på navnelappen igjen. For om du husker ofte ikke så godt som du tror de gjør, så alle potter må få en merkelapp. Sånn, og da er det bare å sette de under plantelys, så de kan vokse videre. Gi de litt vann. Nå har du fått røttene forstyrret, og rett under plantelys. Og i løpet av noen uker nå, så er de sikkert 10 cm. Det var sånn vi potta opp tomatplanter.